president. Det er jo litt underlig å bli beskyldt for populisme når så mange slår fast at alle er imot oss. Det vil vel være det motsatte av populisme, antagelig. Det trengs supplerende tiltak. Det har mange vært inne på fra flere av sidene i salen her. Og noen av oss har visst lenge at det trengs supplerende tiltak, for vi er flere som har barn i skolen og som har barn i den aktuelle alder. Og det er åpenbart at tilbakemeldingen fra skolen har forskjellig karakter rundt om. Jeg vil si at de er knapt nok endimensjonale, noen av de tilbakemeldingene vi som foreldre får i skolen, og det er i hvert fall ikke egnet til å finne ut hvor en skal gripe fatt i for å hjelpe barna videre. Og derfor så synes jeg det er veldig bra at OECD har satt på dagsordenen at vi trenger tydeligere tilbakemelding. Det vil vi gjøre noe med, det vil Høyre gjøre noe med, derfor har vi fremmet forslag. Hva vil regjeringspartiene gjøre med det? Det har vi ikke hørt noe om i denne debatten eller i denne salen, hva de vil gjøre for å løse dette som de kan dokumentere. Ja, de vil fortsette som nå, men hva vil de gjøre for å forbedre den tilbakemeldingen som de kan dokumentere? Og så er det altså sånn at vi kan finne folk som sier at dette er god løsning. Det er ikke riktig det at det er ingen med faglig bakgrunn som sier at dette er lurt å prøve. Jeg lurer på, sliter med å forstå, hva som gjør at det er ok med masse forberedende for overgangen mellom barneskole og ungdomsskole. Det er ok med karakterer i ungdomsskolen, det skaper ikke problemer for barna, men hvis vi gjør muntlige forsøk med det i 7. klasse, så er det altså så ille at en setter alle kluter til i en debatt om det, og ikke vil være med på det. Jeg har enda ikke greid å oppfatte hva som er så farlig at dette ikke kan forsøkes for å se om det virker eller ikke virker. Og så må jeg få lov, til slutt å bare ha noen kommentarer til retorikken til statsråden, som altså slår fast gang etter gang at tallkarakterer sier ikke nok. Nei, det kan statsråden si akkurat hvor mye hun vil. Det har i hvert fall ingenting med denne debatten å gjøre, for det er ingen som har foreslått at det bare skal være tallkarakterer. Så det er helt på siden av saken, helt irrelevant, men blir sikkert gjentatt mange ganger flere, men det har altså ikke noe med saken å gjøre. Det er supplerende, muntlige tilbakemeldinger. Lærerne vil ikke ha det, et flertall i salen vil ikke ha det, men det er altså mange som synes at dette er en god idé å prøve. Så sies det at dette er kun ideologi fra Høyres side. Ja, det er faktisk en ideologi fra Høyres side, at vi vil prøve de tingene som vi mener kan hjelpe barna i skolen. Og det er en ideologi som jeg er stolt av, at vi er villige til å gjøre de forsøkene, og det kommer til å stå på videre fremover.